Da tenker jeg på en litt sånn beskyttende storebror, en som alltid er der og passer på. Og det ordet jeg tenker på når jeg hører navnet Jesus, er perfekt. Beste venn. Det er kjærlighet, og det at den er den viktigste personen i historien. Når jeg hører navnet Jesus, så tenker jeg på en god og mektig mann som ville alle godt. Man kan føle seg kjempetrygg hos han. Og det er spesielt en historie som jeg husker veldig godt. Det er historien mellom Jesus og Zacchaeus. Det viser hvor god Jesus er, og selv om han gjør noe galt, så gir han alltid en ny sjanse. Det er godhet. Tålmodig. Det er en man kan snakke med og si alt mulig til, og stole på alt mulig. Når jeg hører ordet Jesus, tenker jeg på en støttespiller og en som er der for deg, uansett hva som skjer. Når du sier ordet Jesus, så tenker jeg på en god, varm person som aldri dømmer. Han vil alltid høre hva du tenker på. Du kan alltid snakke med han. Jeg tenker på trygghet når jeg hører Jesus. Første tingen jeg tenker på når noen sier Jesus eller Gud, det er kjærlighet. Og trygghet, nærhet og frihet. Gud er far. Gud er mektig. Gud er godhet. Gud er trygghet. Og Gud er tilhørighet. Noe kjærlig og noe fint man har. Og noe som er med deg hele tiden. Og som hjelper deg gjennom det som er tungt i livet ditt. Det ordet jeg tenker på når jeg hører navnet Jesus, det er redningsmann. Samlet nå for å tilbe ditt navn.
deres bud til Jerusalem. Trøst, trøst mitt folk, sier deres Gud. Tal kjærlig til Jerusalem, og rop til henne at hennes strid er fullført, at hennes skyld er betalt, for fra Herrens hånd har hun fått dobbelt for alle sine synder. En røst roper, rid Herrens vei i ørkenen, jevn ut en vei i ødemarken, for vår Gud. Hver dal skal heves, hvert fjell og hver haug skal senkes. Bakket land skal bli til slette, og kålet til flat mark. Herrens herlighet skal åpenbare seg. Alle mennesker skal sammen se det, for Herrens munn har talt. Døpere vitner. Dette er vitneutsagnet fra Johannes, da jødene sendte noen prester og levitter til ham fra Jerusalem for å spørre, hvem er du? Da bekjente han og fornektet ikke. Han bekjente, jeg er ikke Messias. Hvem er du da, spurte de. Er du Elia? Nei, det er jeg ikke, svarte han. Er du profeten? Nei, sa han. Han sa, jeg er en røst som roper i ødemarken. Gjør Herrens vei rett, som profeten Jesaja har sagt. Jesu dåp og fristelser. På den tiden kom Jesus fra Nazaret i Galilea og ble døpt i Jordan av Johannes. Straks han steg opp av vannet, så han himmelen dele seg, og han så ånden komme ned som en due. Og det lød en røst fra himmelen. Du er min sønn, den elskede, i deg har jeg min glede. Straks etter drev ånden ham ut i ødemarken, og der var han i 40 dager og ble fristet av Satan. Han holdt til blant vilddyrene, og englene tjente ham. Hallo folkens, her kommer en andakt. Og denne andakten, det er litt sånn bibelnerd-andakt. Alt gøy å lære noen litt sånne nerdede detaljer, synes i hvert fall jeg. Men det er et bra budskap også, altså. Så bare wait for it. Og det handler om den gangen når Jesus ble døpt. Og det var jo en viktig hendelse i hans liv. Og nå skal vi lære litt om hvor viktig det faktisk var. Det er ikke bare for at det var fint å bli døpt, liksom. Det står om Jesus sin dåp i flere av evangeliene, og vi skal lese fra to plasser. Den første plassen er i Johannes evangeliet. Og der er det sånn at Johannes døperen, som jo var en slektning av Jesus, det var han som døpte Jesus. Men han var en skikkelig spesiell type. Han sto og talte til folket og sa masse greier og gikk med rare klær og åt rar mat. Så derfor så var folk veldig, liksom de lurte seg på, hvem er egentlig du, Johannes? De sendte til og med folk og spurte, hvem er du? Er du Messias? Er du en profet? Er du Elia? Hvem er du? Og han svarer bare, nei, nei, jeg er ingen av deg som det sier. Og så spør de da, si oss da hvem du er, så vi kan ha et svar til deg som har sendt oss. Hva sier du om deg selv? Og da sa Johannes, jeg er en røyst, en stemme, som roper i øydemarka. Gjer Herrens veg bein, som profeten Jesaja har sagt. Å ja, ja, nå ble vi kloke, liksom, på hvem du er. Veldig rart og kryptisk svar. Men han sier jo at han egentlig siterer noe ifra en profet som heter Jesaja. Og heldigvis så har vi boken til Jesaja i Bibelen. Og da kan vi gå der og så se. Hva er det egentlig Johannes siterer når han beskriver seg selv på den måten her? Og da er vi i Jesaja kapittel 40, og det er Gud som snakker, og dette er en fremtidsprofeti. Og så sier han, trøyst, trøyst mitt folk, sier dere Gud. Tal til Jerusalems hjerte. Og det Jerusalems hjerte, det tenker jeg at det kan jo på en måte være Guds folk da. Og det er jo blant annet oss også nå. Og rop til henne at hennes strid er fullført. At hennes skuld er betalt. Ei røyst roper. Å, her har vi det der sitatet fra Johannes. Rydd Herrens veg i ørken. Jevn ut i øydemarka en veg for vår Gud. Hver dal skal hevast. Og hvert fjell og hver haug skal senkast,
Bakkete land skal bli til slette og kollene til flat mark. Herrens herligdom skal åpenbære seg. Alle mennesker skal sammen se det, for Herrens munn har talt. Det handler om at ting skal bli litt enklere. Fjellene skal bli flate, og dalene skal bli flate. Det blir lett å gå, liksom. Alle problem, det er ferdig. Og det begynner jo med å si, trøst mitt folk. Det er jo et kjempefint lite dikt, eller en profeti. Og det er dette da Johannes sier. Det er så det han venter på, som profeten Jesaja sa for mange hundre år siden, at plutselig en dag så skal det bli litt bedre, og at alle skal få se Guds herlighet. Nå er jeg den stemmen som roper om det. Og hva er det jeg roper om? Jo, det er jo at Jesus kommer. Det er han som skal få denne her profetien til å skje. Og så kan vi lese i Markus evangeliet. Der står det også om når Jesus ble døpt. Og da står det i Markus kapittel 1. På den tida kom Jesus fra Nazaret i Galilea og ble døpt av Johannes i Jordan. Og straks han steg opp av vattnet, så han himmelen dele seg. Og han så anden dale ned over seg som en due. Og det kom en røyst ifra himmelen. Du er sønnen min som jeg elsker. I deg har jeg min glede. Det er to veldig kule ting i den lille teksten. Det første det er at når Jesus ble døpt, kom opp av vattnet, så står det at himmelen delte seg. Og når ting deler seg i Bibelen, da skal det prøve å få oss til å tenke på en annen ting som delte seg, nemlig Sivsjøen. Når Israels folket ble reddet fra Egypt, så delte jo vattnet seg, og de kunne gå trygt over. Og da var de på vei til en bedre plass, til det landet som Gud hadde lovet dem. Og nå, når Jesus har blitt døpt, så kommer han også gjennom et vatten, og så er det noe som deler seg, og så er det en ny start. Nå blir det bedre, for nå har nemlig Gud kommet for å møte oss. Og så er det jo noe veldig fint som Gud sier til Jesus. Du er sønnen min som jeg elsker. I deg har jeg min glede. Men det er ikke bare en sånn sentimental kjærlighetserklæring. For da at det finnes mange profetier om at Gud eller noen skulle komme og redde menneskene, sant? Det finnes det i hele det gamle testamentet. Det er ikke alltid så lett å få øye på. Men en ting som Gud lovte kong David, den beste kongen som folket noen gang hadde hatt, så sa han, den som skal komme og redde og være på tronen for alltid, han skal komme i de slekt. De slekt skal aldri måtte vike ifra tronen. Og så som et, på en måte, slags bevis på det, så kalte han sønnen til David, Salomo, han kalte han min elskede, han som jeg elsker. Han ga han et nytt navn som betyr du er elsket av Gud. Og når det står her at Gud sa til Jesus når han hadde blitt døpt, du er sønnen min som jeg elsker, så er det faktisk det samme ordet da, som han brukte da om den kongssønnen i det gamle testamentet, som liksom var beviset på at den evige kongen skulle komme fra Davids slekt. Og så kan vi lese i slektshistorien, som er kanskje lett for å hoppe over når vi leser i Bibelen, for det er så fryktelig mange kjedelige navn. Men vet vi at Jesus, han kom faktisk fra Davids slekt. Og han er den kongen som sitter på tronen for alltid. Og han får beskjed om det her. Og det er på en måte en kryptisk beskjed. Men de der er så stor rundt, alle jødene, de var fryktelig gode på Bibelen. Jeg tror faktisk at de skjønte det. Eller det var i hvert fall et hint. Nå har den kongen som jeg snakket om i det gamle testamentet, han som jeg elsker, han som skal regjere for alltid, nå er han her. Ok, det som jeg har snakket om nå da, det er noen forskjellige sånne der hint, eller bevis
på at Jesus, han faktisk var den som han sa, når han kom til jorda, så sa han, jeg er Messias, jeg er frelseren. Og så ser vi det da at han får det samme navnet, den elsker kongssonen, og at han er en ny start, sant? Akkurat sånn så sjøen åpner seg for Israels folket og går de en vei til et nytt land, så åpner det seg en vei til noe nytt, et fellesskap med Gud, når Jesus kom. Og, som det første vi så, den profetien om at nå blir det ryddet en vei i ødemarket. Og Johannes sa, jeg er den som får lov til å rydde veien for at det som er bedre skal få lov til å komme. At Jesus skal få komme. Og hvis vi går tilbake til denne profetien da, i Jesaja, så er det jo det som er hele budskapet her. For hva er det Gud sier? Hva er det han rydder vei for? Jo, trøst mitt folk! Striden er fullført, skyldet er betalt. Det er det som Gud har lyst til å si til oss. Det er det som Jesus gjorde for oss. Det er det som vi har fått lov til å tro på og leve med. Gud, han vil trøste oss. Han har frelst oss. Ok, nå har jeg lært noen ganske nerdete ting om hvordan det gamle og nye testamentet henger sammen, og hvordan vi kan lære faktisk ganske mye om Jesus, når vi ser også det gamle testamentet. Jeg håper dere synes det var litt gøy, og så håper jeg det tar til dere også, at når ting er vanskelig, når livet liksom butter litt imot, så har Gud et budskap til deg. Han har tenkt å rette ut veien, gjøre fjellene flate og dalene flate, sånn at det ikke blir så tungt å leve og tungt å gå. Han vil gi oss trøst. Skyldet vår er betalt. Striden er fullført. For at vi har en Gud som er nær oss. Så ta det til deg også. Gud ser deg. Han har lyst til å gi deg trøst. Ok. Soldater
hans lys skal tvinge mørket hen, da skal vi være i hans glans, et liv en evighet med ham. Vi ber for koronasituasjonen. Vi ber for at du skal være med alle som syke og som pårørende. Vi ber for alle med ettervirkninger av korona. Vi ber for helsepersonell og andre i samfunnskritiske yrker. Vi ber for de som lager og de som får vaksinen nå. Gud, vær med i situasjonen. Kjære far, vi ber for førsteaksjonen. Du ser at mange i verden ikke har tilgang til rent vann. Hjelp den som trenger det og hjelp oss til å hjelpe andre. Gud, vi takker deg for at vi har det så godt her i Norge, og at vi får være med på å hjelpe andre som trenger det vi ofte tar for gitt. Hjelp oss i å se hvor heldige vi er. Kjære Jesus, vi ber for ungdomsarbeidet vårt. Du ser hva hver og en sliter med, og hva de tenker på. Vær med alle sammen i det de står i. Vær med i gleden, i sorgen, i frustrasjonen og i lengsel. Takk for vi har så mange gode mennesker i Alive. Tusen takk for hver og en av dem, og alt de bidrar med og gjør for andre. Vår far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss vårt daglige brød. Tilgi oss for vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen.